I dette programmet skal vi møte Jan Herman Linge. Han har levd et spennende liv i over 80 år, de siste 20 i Asker. Linge var med i kompaniet som bærer hans fars navn under 2. verdenskrig, og i Linge-kompaniet kjempet han heroisk mot okkupantene. Og livet hans har ikke vært mindre dramatisk etter krigen. Som båtkonstruktør har han fått oppleve mange deler av verden og kommet tett inn på mange spennende mennesker. Vi skal høre om hans barndom, historier fra krigen, vi skal følge utviklingen av mange av hans prosjekter, og vi skal følge Linge ut på tur til store mesterskap. Til slutt skal vi bli med til OL i Aten på ettersommeren 2004. Vi skal også møte seilerne og de som har hatt glede av å kjenne Linge og hans konstruksjoner. Jan Herman Linge er født i Trondheim i januar 1922. I sine første leveår flyttet familien på seg flere ganger. Faren er skuespilleren Martin Linge. Når Jan Herman er 2 år, får Martin Linge jobb på Det Norske Teatret i Oslo. Sommeren tilbringer familien ofte ved sjøen, og Linges interesse for båtliv er tent. Hjemme på Munkesletten i Asker kan Tuva og Jan Herman Linge nyte utsikten over Oslofjorden. For omkring 70 år siden seilte en 15 år gammel guttunge og kameraten utover denne fjorden. Han hadde overtatt en båt etter en venn av familien og skulle få lov til å ta et par dager i pinsen for å vise at han var sitt ansvar bevisst. Avtalen var at de skulle holde seg innenfor Drøbak. Men da vi startet så blåste det frisk nordavind, og før vi visste ordet av det var vi nede i Drøbaksund. Så kunne vi ikke godt snu der. Så vi fortsatte med nordavinden, og den bare frisket på hele tiden, mer og mer vind. Så vi seilte videre og videre, og plutselig så var vi i Strømstad. Et par dager etter at pinsen var over, kommer de hjem til familiene sine. Martin Linge sto i hagen og plantet tomater, og 15-åringen håpet at straffen nå ikke skulle bli for streng. Og så kremtet jeg og sa, ja, her er jeg. Han bare fortsatte sitt arbeid, og jeg gikk litt nærmere og sa, ja, her er jeg. Nå har jeg kommet hjem. Så reiste han seg opp og støtte seg på spaden. Og så tok han frem lommeboken, og så ga han meg en tier og sa at nå, du er blitt så egenrådig og mener du kan bestemme over deg selv, så her skal du få startkapital, 10 kroner. Og så får du klare deg selv da, og så bøyde han seg tilbake til tomatplanten igjen. Straffen varte i noen dager, men så ble både han og kameraten tatt til nåde. Senere dette året tar den unge gutten hyre ombord på lasteskipet Ora. Han vil ha et avbrekk i studiene og tenker seg et halvt år til sjøs. Stor blir overraskelsen når skipperen forteller at han har kontrakt for 18 måneder. Han må nok bli ombord. Sommeren 1939 har moren og faren skilt seg, og Martin vil gjerne fortelle dette direkte til sønnen. Martin tar altså hyre på et skip som skal til opphugging i Kina, og finner Jan Herman i nærheten av Singapore. De ordner med avmønstring og avtaler at Martin skal komme ut med en lettbåt for å hente sønnen i Rom sjø når Ora passerer utenfor Singapore. Men når de nærmer seg, så er det ingen båt å se. Skifen, førstemaskinisten ombord, han fingerte et maskinhavari og stanset motoren. Påstod det var varmgang i et lager eller et eller annet sånt. Altså. Og så så vi til slutt denne barkassen komme utover, og den kom opp langs med siden, og jeg fikk mønstret av der i Rom sjø utenfor Singapore. Hjemme i Norge flytter far og sønn sammen i en leilighet i Oslo. Krigen starter høsten 1939 i Europa, og Martin er forberedt på å måtte reise fra Jan Herman. Norge venter på krig. Sekken sto pakket og klar i gangen hele vinteren 1940, og natten til 9. april er siste gang Jan Herman ser sin far, Martin Linge. Ja, det var siste gang jeg ville ha vært med ham, men han nektet meg det. Han ville at jeg skulle gjøre ferdig min skolegang først.
Og så sa han, husker jeg dessuten, så det varer sikkert ikke så lenge dette her, så jeg nok snart hjemme igjen. I England ble han etter hvert kaptein Martin Linge og ledet et kompani med uvanlig styrke og suksess. Hjemme visste sønnen at Martin kjempet i fremste rekke, og under et raid i Måløy i romjulen 1941 faller faren. Den da 19 år gamle Jan Herman hadde på følelsen at det måtte være han når han hører de første nyhetene om raidet. Om sommeren 1942 bygger Linge ferdig sin første båt, V2, og med denne båten så rømmer han til Sverige. Derfra får han transport videre til England, hvor han går inn i kompani Linge. Han har en dramatisk krigshistorie som kunne endt riktig galt. Under en skuddveksling i en hytte øst for Mjøsa blir han overmannet av tyskerne. Undersøkelsene etterpå viste hvor nærme det hadde vært. Og han sa at de hadde talt mellom 400 og 500 skuddhull i veggene der. Så det var et under at vi slapp fra det i livet. Etter krigen reiser Linge til USA, hvor han får utdannelse i skipskonstruksjon. Her borte får han også i oppdrag å konstruere en seilbåt som han kaller Honeymoon. Han setter den i produksjon i Norge, og det bygges 50 stykker i løpet av ganske kort tid. Midt på 50-tallet får den unge konstruktøren i oppdrag å tegne en motortorpedobåt. Han kaller den Nasty, og forsvaret gir den navnet Kjellklassen. Det var et stort prosjekt, og jeg var vel i en 10-årsperiode var det mitt hovedarbeid. En av grunnene til at man ønsket å skaffe nye motortorpedobåter var problemene med tilgang på drivstoff. De MTB-ene som vi hadde under krigen og etter krigen var jo med Packard bensinmotorer. Og de brukte flybensin. Og det var jo langt mellom bensinstasjonene. Så de måtte legge opp lagre forskjellige steder på kysten. Mens en dieselmotor kunne jo gå hvor som helst og hente dieselolje fra en fiskeskøyte eller noe sånt, og det langs hele kysten. I Linges eget private filmarkiv finner vi klipp fra testingen. Underveis i forarbeidet ble det svært viktig å finne ut om den kom til å gå over eller under 40 knop. Ifølge Linges beregninger skulle båten gjøre 42 knop, men dette var ifølge tegninger, tanktester og modelltester. Hvis den skulle komme til å gå under 40 knop, ville ikke Forsvaret kunne bruke båten, og dette kunne de som bygget den ikke ta sjansen på, og forsikret seg mot dette i Lloyd's i England. Forsikringspremien var på 100 000 kroner, og Linge inngikk veddemål på at den kom til å gå over 42 knop. Da skulle det være en flaske whisky for hver tiendels knop. Og da vi hadde gjort de første prøvene nede i Mandal, ringte jeg ham om kvelden og sa, nå kan du sende meg en kasse whisky. Hvor mange flasker er det i denne? Og sa han, ja, det er 12. Og det kom. Båten holdt riktig fart og innfridde også på alle andre områder. Nasty ble en stor suksess, og arbeidet med den opptok Linge i flere år på slutten av 50-tallet og et stykke inn i 60-årene. Båten er altså på 80 fot og gjør omkring 45 knop på toppfart. Men nå var det lystbåter som overtok Linges fokus. De gikk i seilbåter, men i denne perioden veldig mye i motorbåter. Fjordplast hadde en stor produksjon, og deres første store lansering var Linges 17-foter Fjoling fra 1962. Fjordplast var en kjempefabrikk i norsk sammenheng med over 700 ansatte på det meste. Og Fjolingen er på mange måter en viktig båt fra Fjordplast og Linge. Den har en vannballasttunnel i skroget som gir stabilitet og lav vekt, og i dag har Fjolingen sin egen fanklubb. Massevis av entusiaster har denne båten som sin toppfavoritt. Og det kom mange flere båter fra fjord. Blant de viktigste er Olympic og Diplomat. Og Linge er klar på hvilke motorbåter som er hans favoritter. Ja, det er jo Fjolingen, 17-foteren, som ble laget i meget stort antall. Og Windy 22 er noe helt spesielt ved. Windy 22 ble bygget i flere varianter, og det var Linge-konstruksjoner som var starten til suksessene både hos Draco og Windy.
Navn du kanskje kjenner igjen Sportling, Styling og Stirling. Og det ble mange flere av hans designer etter hvert. Hos Vindy varte det helt fra slutten av 60-tallet fram til 90-årene. Nydelige båter som du fortsatt ser mange av på fjorden en sommerdag. Alt i alt så er det vel blitt produsert eller bygget over 10.000 av mine motorbåter. Så både i antall totalt produserte og i antall modeller har det faktisk blitt flere motorbåter enn seilbåter. Selv regner Linge med at det har blitt omkring 100 enkeltmodeller med motor. I en alder av 82 er Linge fortsatt svært aktiv med mye reisevirksomhet. I år har det vært flere turer ut av landet for å overvære mesterskap og delta på møter i det internasjonale seilforbundet. Ja, jeg er i Spanien i forbindelse med yngling verdensmesterskap for damer. Tuva har vært viktig medspiller i alle år og tar seg fortsatt av møtebooking og reiseplaner. Om et par uker så er det Internasjonale Seilforbundets møte i København. Linge sitter i kjølbåtkomiteen og har flere møter og spennende voteringer foran seg. Ja, men da sender jeg ikke, da bare sier ja, det er i orden. På Munkesletten har Tuva og Jan Herman levd sammen siden starten av 1980-årene. Linge er svært godt fornøyd med valget av dette stedet. En fin plass å bo og arbeide. I og med at jeg flyttet kontoret hit hjem til Munkesletten, så kan jeg holde på så lenge om kvelden som jeg vil, eller stå opp tidlig om morgenen. Det er bare noen få skritt fra soveværelsene. Eiendommen må være en av Askers vakreste, med et fantastisk sveitserhus fra 1877. Hagen er anlagt som en engelsk hage og er virkelig diger. Her finnes flere vekster som er fredet. Og at det er et riktig sted for båtkonstruktøren og hans kone, det er helt sikkert. Og så har jeg jo både soling nummer 1 og yngling nummer 1 her. Jeg har hatt dem på vannet hvert år i alle år, men nå i sommer ble det lite seiling. Linges mest kjente konstruksjoner er solingen og ynglingen. Mye av årsaken til at disse har fått denne statusen er at solingen ble valgt som olympiaklasse for herrer. Fra 1972 og helt fram til OL i Sydney i 2000 var den egen klasse. Ynglingen ble tegnet som en rekrutteringsbåt til solingen midt på 60-tallet, og i 2004 var den med som klasse for damer. Vi skal være med ut i soling nummer 1 ved Linges eiendom i Asker. Det er nesten tullet å rulle disse seilene, men ja, det er blitt med vannet. Ja. Det ville ikke vært unaturlig at Linge hadde valgt å bli skipskonstruktør. Etter krigen var det mye fokus både på gjenoppbygging og industri. Men Linge lot seg overtale av Sigurd Herbern og en av de eldre seilerne i KNS. Da var Johan Anker død et år tidligere omtrent, så han sa vi trenger noen i Norge etter krigen til å ta opp arven. Ja, det er fascinert med. Midt under krigen var det jo mulig å legge planer for å bli seilbåtkonstruktør. Men han fikk noe overtalt meg, så fra da la jeg om mine planer. I starten var Linge engasjert i å tegne 5,5 meter, som var en stor klasse på 50- og 60-tallet. Linge hadde suksess med en båt som het Perhaps. Den ble lagt merke til både på grunn av gode resultater og på grunn av sitt utseende. Det var den første båten med avkapt hekk. Og jeg husker kong Olav, eller den daværende kronprins Olav, han så den på dronningen, så han skal være nøttig og lage en så stygg båt for å seile fort. Men det var ikke men året etter han hadde fått bygget en Bjarne Aas-båt. Så sendte han den ned til Bjarne Aas og fikk kuttet av hekken på samme måte. Linge ønsket å eksperimentere mer for å få en rask og lett båt som også skulle være rimeligere. Dessuten hadde plastalderen kommet. Den første treprototypen av det som skulle bli solingen ble bygget i regi av Holmen Jåtverft i 1963.
Vinteren 1966 ble det laget 6 båter i plast, og dermed kunne de stille med egen klasse i landsregattaen i 1966. Det internasjonale seilforbundet som i mellomtiden var på jakt etter en ny tremannsbåt, og satt opp kriterier for hva de ønsket seg, og det var omtrent en båt på størrelse med 5,5 meter, med seilareal som på en 5,5 meter. Og jeg strittet imot dette her og mente at det var bedre å bygge en mindre og lettere og billigere båt. Etter en del møter med forskjellige konstruktører, så var alle enige om at jo, en sånn regel, så ville alle bygge båter med maksimum størrelse og maksimum seilareal og alt dette her. Så de tok bort minimumsgrensene. Og på det grunnlaget så meldte vi oss på da de første uttagningsseilasene skulle foregå i Kiel. I 1967 var det uttagningsregattaer i Kiel, og de fleste konkurrentene levnet ikke Solingen mye sjanse i det fine selskapet. Alle lo litt av den «the little blue one», som de kalte den. Men i konkurransen hevdet Solingen seg bedre enn ventet, og den mest imponerende regattaen gjorde de den siste dagen. I de kriteriene for den nye tremannskjølbåten var også en av kravene at den skulle være sjøverdig og kunne seiles fra havn til havn. Og siste dagen blåste det så mye at det var egentlig uforsvarlig å starte en regatta. Men så var det juryen der som sa vi skal jo også se på sjødyktigheten til båtene. Da. Så vi foreslår at vi seiler, og spurte om på skippersmøte om de var enige. Og det var noen som trakk seg, men de aller fleste var med. Og på vei fra havnen og ut til startbanen så sank en tysk konkurrent, og en annen brakk masten, og en amerikansk båt brakk roret. Så på den måten ble de eliminert etter hvert. Og da vi kom til 5 minutter skuddet for start, så var det bare en Ricky van der Stad i en hollandsk båt, og vi igjen til å starte. Og på første bidvin så røk storskjellfallet hans. Da var vi helt alene igjen. Og vi blåste regattaen, men da var vi så nær bidvinsmerket, så vi seilte opp og rundt og satt spinnaker og seilte innover og bare blåste. Over 20 sekundmeter. Og vi for forbi dommerbåten en rakett. Det ble flere uttagningsregattaer året etter, og totalt imponerte Solingen. Høsten 1968 ble Solingen valgt av det internasjonale seilforbundet som kjølbåt i herreklassen fra og med OL i Mexico i 1972. Linge har også selv hatt mange gode resultater i soling. På disse private bildene fra København i 1970 stiller han med kone og sønn som mannskap. De gjorde en 20. plass i en klasse som allerede da samlet nesten 100 båter til regatta. Men nå er det som tilskuer Linge er på regattabanen. Det er naturligvis en sånn følelse av å kontrollere elementene. Nei, og så er det deilig å være på sjøen. Nei, jeg hadde liksom tenkt å slutte da jeg var 70, men så fortsatte jeg litt til og litt til. Solingen gikk altså ut etter OL i Sydney i 2000. Yngling gikk inn for OL i Aten i 2004 for kvinner, og er også valgt til Beijing i 2008. Linge har hele tiden vært med på regattaer både som seiler og teknisk rådgiver, og fortsatt følger han mange av de viktigste regattaene. Sommeren 2004 var det flere viktige mesterskap, og her er han ombord i følgebåt i Tønsberg under EM i Soling i 2004. Ikke akkurat de mest spennende seilforholdene disse sommerdagene i Vestfold. Når ynglingen ble valgt som OL-klasse for Aten, var det stor entusiasme for å stille med flere lag fra Norge.
Asker Seilforening hadde ambisjoner med to båter alene, og Linge ankommer i yngling nummer én for å være med på dåp og stabelavløpning for satsingen. Det var jo veldig moro da vi sjøsatte eneren som jeg kom over med her nå. Men etter det har jeg blitt sjøsatt over 2500 ynglinger rundt omkring i verden. Jeg kan ikke være med på hver eneste stabelavløpning. Men det er et veldig spesielt øyeblikk i det en ny båt tar vannet. Askersatsingen ble dessverre aldri den suksessen man hadde håpet på. Det ble etter hvert bare én norsk båt som jobbet videre mot OL i Aten. På forsommeren 2004 var det siste mulighet til å kvalifisere seg til OL. Da gjensto fem nasjonsplasser, og det norske laget hadde siste mulighet til å kvalifisere seg. Vi er i Santander i Spania under VM for yngling. Linge er på plass for å følge regattaene. Båten tegnet han til sin sønn Øyvind og tenkte den som en rekrutteringsbåt til soling, og den seilte sine første regattaer i 1968. Hvordan kan det ha seg at den ikke har blitt gammeldags? Den er jo ikke gammeldags egentlig, men den er vellykket og er interessant å seile for mange. Og det er ikke bare ungdommer, jo. Det er også eldre herrer som er ute i klassen, så den favner nok så vidt da. Nå har du gått her ned en hel uke og sett på. Skulle du gjerne vært ute og seilt selv? Ja. Ja, det hadde vært moro å ha hatt en båt og fulgt med rundt banen, ja. Og at det er en klasse som kan være spennende for mange, beviser de australske tvillingene Joyce og Patricia Warne. De har passert 70 og vært med nesten hele tiden. De hevder seg fortsatt ikke så aller verst, selv om det var de som måtte ta jumboplassen i Santander. Men nå er det om å gjøre for det norske laget å hevde seg. Det er Karianne Eikeland, Beate Kristiansen og Lise Birgitte Fredriksen som seiler båten som de har oppkalt etter konstruktøren Jan Herman. Det konkurreres i 10 seilaser over en ukes tid, og marginene er små. Til vanlig så er det Espen Stokland som har trent laget, men til Santander har de fått låne treneren til Siren Sundby, Thomas Guttormsen. Hver morgen møtes de til frokost og strategimøte. Jeg synes ikke dere har slitt noe med fart. Nei. Det er sånn, innimellom er det noen som går fort og noen som går sakte, men det er sånn, derfor at det er vanskelig forhold. Jeg føler at den le-siden av starten her ute, den er vanskeligere enn de vanlige le-merkene. Fordi at startbåten er så stor, og fordi det sag ligger langt nede. Karianne og de andre på laget har jobbet intenst mot dette målet i flere år, og det er regattaen her nede i Santander som avgjør om de får lov til å stille i OL. Det er masse som står på spill. Denne dagen har startet med lite vind, og det hele står i fare for å bli avlyst. Linge bruker ventetiden til å slå et slag på brygga og snakke med de andre deltakerne og folk fra regattakomiteen. Vi har holdt på med regler i dag igjen, du vet, det er håpløst med å beskrive hvordan en båt skal være gjort. Ventetid på vind kan være slitsomt nok, men så kommer det endelig melding om at det er litt vind ut på banen. I denne type regattaer i seiling er det alltid sammenlagt over flere seilaser som teller. I Santander blir det seilt i alt 10 runder. Etter 7 seilte race har de norske jentene en 12. plass som beste plassering. Men så løsner det på de siste rundene. I den 8. seilasen tar de en 2. plass, deretter blir det en 8., og på denne aller siste seilasen blir det en 5. plass. Til slutt er marginene altså på deres side, og Karianne kan konstatere at vi etter en hard og lang kamp har et lag med til OL i Aten. Det er særdeles høyt nivå, og det er veldig tett i teten. Så det som er så morsomt er at i et VM så kan de 20 første i VM være medaljevinnere og gullvinnere i VM. Så det er veldig marginalt som avgjør. Hvordan er kampen deres nå da, frem mot OL? Nå skal vi trene masse, og vi skal fortsette å gjøre det vi gjør. Og da tror jeg sjansene for å gjøre det veldig bra OL er veldig store. Men du, minst hele denne uken som dere har vært her nede i Santander, så har konstruktøren tuslet rundt på brygget. Hva synes du om det? Vi synes det er særdeles hyggelig da. Vi har jo et nært og godt forhold til Jan Herman Linge.
Og han er jo gudfar for båten vår, og vi har vært så heldige å få lov å oppkalle båten vår etter ham. Så Jan Herman er et godt og kjært navn i våre ører, og vi synes det er veldig hyggelig at han har tid og anledning til å være med her. Han har jo vært en som har tatt i bruk moderne materialer på et tidlig tidspunkt. Når solingen kom, så kom den i plast, og 5,5-erne som var forgjengeren var i tre. Og jeg husker spesielt kanskje en ting som ikke er så kjent. Når han tegnet en halvtoner i 1982, så hadde han en kjøl som pekte fremover, i motsetning til alle andre som pekte rett ned eller litt bakover. Så der gikk han helt nye baner, og det er også tanker som er blitt brukt i Amerikas Cup. En av grunnene til at det fortsatt er viktig å holde båter som soling som klasse, er egenskapene man må besitte for å seile disse båtene. Den er veldig annerledes enn de mest moderne jollene, både båtens egenskaper og måten den seiles på. Dette er et av ytterpunktene, en 49er under EM utenfor Grimstad. Båt og mannskap i en dans av bevegelser, hurtighet og smidighet og taktikk på en annen måte enn i en kjølbåt. Det er det taktiske spillet som er morsomt i kjølbåter i motsetning til joller, hvor teknikken er veldig avgjørende. Jeg har selv seilt soling. Jeg har aldri seilt yngling faktisk, men jeg seilte soling en god del år, og det er jo en flott båt. Det som kjennetegner solingen er jo flotten går gjennom vannet, og hvilken flott bidvinstbåt det er i første omgang. Det er liksom en nytelse å seile på mange måter. Jensen har ikke betenkeligheter med å sette Linge helt på topp blant de norske båtkonstruktørene. Han er en av de store norske konstruktørene, helt klart, som startet med Colin Archer, og så fikk det Johan Anker, Bjarne Aas, og så er det Linge, som har den internasjonale statusen som forgjengerne hans hadde. Linge har blitt hedret med mange priser gjennom årene. Blant annet fikk han Jakob-prisen for design i 1988, og han fikk Norges teknisk naturvitenskapelige ærespris i 1966. Han har fått St. Olavsorden og priser og æresmedlemskap fra mange idrettsforeninger. Den prisen som kanskje henger aller høyest er Beppe Grosje-trofeet fra ISAF. Naturlig for en båtkonstruktør er det å engasjere seg i det internasjonale arbeidet med å samkjøre regler, klasser og arrangementer. Seilingens høyeste organ er ISAF, eller det internasjonale seilforbundet. Ærespresident er kong Harald, og Linge ble valgt til æresmedlem i teknisk komité i novembermøtet i 2004. Han har arbeidet i forbundet siden før 1960 og engasjert seg på mange forskjellige områder. Den 24. mai 2003 ble en spesiell dag i Tuva og Jan Herman Linges liv. Da får de besøk av 150 norske og internasjonale gjester før kong Harald og eks-kong Konstantin av Hellas ankommer selskapet. Hjemme i hagen i Asker skal Beppe Grosje-trofeet deles ut. Prisen skal deles ut for 15. gang, og den første som fikk den var vår egen kong Olav. I'm overwhelmed and feel deeply honored in receiving this trophy. King Olaf was the first one to receive the Beppe Grosje trophy. And there are many friends of mine and very important people for yachting who have their names on it. Etter prisutdeling blir kongene og de andre gjestene med på en omvisning på eiendommen. Underveis forklarer Linge hvordan han bestemte at det var Omega-tegnet som skulle bli solingens logo. We had a lot of discussion about the name and the insignia and everything, and after several sketches I said, we'll use the Omega, make an end to this discussion. Have to make an end to the discussion, I like that. That's clever. Linge minner også kongen på at han tok med seg et av bildene fra veggen på rommet under OL i Japan i 1964. De hang jo opp bildet på rommene. Og så du tok den med deg? Nei, det var du som gjorde det. Et hyggelig lag i hagen med 150 gjester og to konger som hedrer og ærer verten. Ingen dårlig dag, altså. Det er utrolig hva han har betydd for norsk båtsport i det hele tatt. Ikke bare seilsport, båtsport i det hele tatt. Har kongen selv noen gode minner fra soling og yngling? Å ja, mange. He has made a design from already from the first Olympic Games in 72, and they were right up till now, and now we've gone to the smaller class,
shows that it's a man with a great foresight, and he has made a beautiful design. I have to tell you, because I'm a Soling sailor also, it's a very strong boat to sail. And but when it's blowing and you've got the spinnaker up and you're going around the marks, I tell you, it's great fun, tremendous fun. Did it surprise you that the Yngling also came in as an Olympic boat? No, it didn't surprise me at all. I thought that the Federation took a wise choice. The most important thing for us was that this extra boat that we were going to get was for the ladies. And then it was clear that the Federation felt that that was the best boat for them, and I'm delighted. Linge har flere ganger vært i Kong Haralds selskap i forbindelse med seilingen, blant annet under OL i Mexico. Kiki, gratulerer igjen. Det var meget fortjent. Da har jeg satt det før. Linge var med som teknisk tilsynsmann og skulle være med på en mottagelse på ambassaden. Vi har fått komme på besøk på slottet for å høre kongens versjon av hvordan de lot Linge gå i selskap i pyjamas. Linge oppfattet det som en lett og grei sommerdress, og ingen fortalte han at det var en liten feil. Nei, for det var en nydelig dress. Det var like nok shorts og kort armer, men det var lik overdel og bukser, så det så ut som en ordentlig fin dress. Og så limte han, eller festet han OL-merket på, så det var ingen som reagerte på det. Så det var ingen av de andre på laget som syntes at det ingen, var verdt å ingen som sa noe heller. Ja, vi så det jo, vi. Kong Harald seilte Soling i mange år. Han seilte i 10 Norgesmesterskap og vant de fleste. Under Kielewoche i 1972, i regattene før OL i München, vant kongen over 61 andre båter og ble favoritt til OL. Der gikk det imidlertid ikke like bra. Kongen sier selv at de seilte bra, men mye i feil retning. I forbindelse med at Solingen ble valgt som klasse til OL, var det et krav om at det også var etablert en internasjonal solingorganisasjon. Dette kom noe bardus på delegasjonen fra Norge. De måtte improvisere, og også kongen bidro til å ordne med stiftelsen. Ja, vi måtte jo sette oss ned og prøve å lave noen statutter, da. Ellers hadde ikke Solingen blitt olympisk klasse, så det hastet jo. Hvordan kunne kongen bidra? Nei, vi måtte jo sette oss ned da, og prøve å finne ut hvordan sånne ting skulle gjøres, og rett og slett skrive den. Det var ikke verre enn det. En annen historie kongen husker fra deres møter var under en regatta som kalles Score Race. Den beskriver noe av stemningen ombord en sommerkveld i vindstilla. Så ble det lite vind, og vi lå der og plasket og kom oss ikke særlig av flekken. Og så kom det litt vind, og så lente han seg over siden på båten og så på kjølen. Og så ventet han seg til eieren og sa at jeg forstår egentlig ikke hvorfor dette går forover i det hele tatt. Så. Og det var hans egen konstruksjon. Det var hans egen konstruksjon, ja. Det norske laget klarte altså kvalifiseringen til OL, og nå er både jentene og Linge i Aten. Linge følger regattene daglig og pendler mellom hotellet og banen. Aten er overfylt og varm i disse OL-dagene i august. Ja, det å få en konstruktør og få en båt til OL, det er som å vinne OL-gullet. Hele konstruksjonen er basert på mer tradisjonelle båter. Der hvor taktikk betyr nesten like mye som fart. Den tiltrekker mange seilere fordi den er utenom olympisk status, så er den veldig morsom og særlig krevende. De norske seilerne fikk til slutt en 9. plass, og det ble altså ikke medalje i ynglingeklassen til Norge. Men Linge ble spurt av det internasjonale seilforbundet og olympisk komité om å dele ut blomster til vinnerne under prisutdelingen. Ladies and gentlemen, medal ceremony for the Keelboat Women England. The designer of England, Jan Linge, Norway. Thank you.
var stort. Det føltes veldig rart å være med og dele ut blomster ved en sånn anledning. Så var det hyggelig at danskene i hvert fall klarte å skaffe en medalje til Skandinavia. Da. Og så tok du alle tre på en måte. Ja da, jeg har nok av medaljer jeg nå. Etter prisutdelingen holder det norske laget og støtteapparatet en middag for å markere en 4 års satsing fram mot OL. Linge hyller jentene med sang. Once I was married and I had a wife. I had enough money to last me for life. But I met the girl in an yngling sea. Since then I've been smoking and drinking whiskey. Og her slutter historien om Linge, helt på toppen blant verdens båtkonstruktører.